Det virka. Det var ingen tvil om. Det blir en fet video, altså. Ja, liten sånn morgensnutt. Som du ser, vi øya våre ser som kinesere, og vi sitter her da. Kusser oss, lager mat. Ute og går på ski med håndtrymme. Da sitter vi siden av meg og ordner med sitt. Her, Lars. God morgen, som vi sa i sted. Hva gjorde du i jorda? Nei, jeg gikk 10-12 timer på ski. Ja! Hva har du tenkt å gjøre i dag, da? Nei, jeg tror vi tar 12 timer på ski i dag, da. I morgen så skal vi få mer. I morgen? Etter tar vi 12 timer, da. Det koster oss. Det koster oss. Vi går på ski. Det blir en fet video, altså. Det jeg kan si om dagen i dag, det var egentlig en litt slitsom tur. Vi hadde 11 timer med oppoverbakke. Og da mener jeg oppoverbakke. Og 10 sekundmeter motvind, så det var kaldt. Det blåste som en helvete, og det var noen som ble ordentlig sliten i dag. Men ok, vi har det hyggelig, og vi teltet her vel hvertfall. Nå skal vi etter hvert, så må vi være en 15 grader inne. Kanskje til med 20. 15 grader, og vi koser oss. Morgen 7 og dag. Der borte våre hundeslede og kaitevenner fra Australia. Den fra Haugesund. Her gutta og campen vår. Der det en utedo. Der teltet til Lars og Edgar. Her har vi gutta klare, som dere ser. Så blir det strål og sol. Kjøkkensjef Lars, etter en hard dag og sin leppen har fått litt mer fart,
Vi sitter da og fyrer alt vi kan inn I teltet, og allikevel sitter vi med dunjakke, begge to er så kaldt som vi oppe og besvimer. Det når Lars pusker ut noe sånt. Jeg gleder meg til Camilla og Kristin skal bli med på telttur med oss I minusgrader. Men du ser vi proffen, men du ser Lars puster ut her nå. Du vet om vi hvit røyk ut av kjeften og ser om vi holder på fullt inn her. Dag, hvilken dag det egentlig? Det noen som vet hvilken dag det det dag 10? Mandag det! Dag 11, da har vi fått avklart det. Hvordan føles det, Magni? Vi på lære? 13 timer over, det blir på lære. Ja, det vi alle enige om. Haugen? Nå har vi ikke på fallteltet. Ja! Vestel skriver jeg fornøyd. Solnedgang, litt kaldt. Harald, det bra? Hare Kari. Ok, da det camp. Bare gå et par kilometer til, kappe for kvelden og kjøre ned Brefallet I natt. Siste dagen, som dere ser nå, fjellene I bakgrunnen. Endelig nå ved havet. Det går tre kvarter til, da har det gått 156 timer. Så går resten igjen natten, så det farlig å gå nå. En veldig bra avslutning. Kongelig avslutning. Gleder meg over det.
med dagens utsikt. Nå gjør Atle seg klar for dagens morgendriting. Sånn ja, ned med buksa. Ja, det går fint. Ja, ja, ser du på han. Nå ned med buksa. Sånn ja, dette. Ja da, dette går fint. Bra, Atle, dette går fint. Sånn ja, da har vi det på video også.